Formelsamlingen ferdig. Den ligger en gratis PDF-versjon på Fronter, så det bare å laste ned. I tillegg til det så kan dere kjøpe papirversjon på bokhandelen, som koster 110 kroner. Legg merke til følgende ting. På side 10 i kompendiet så står det at det kun originalformelsamlingen som lover ham på eksamen. Det ikke lov å skrive ut en egen papirversjon selv. Fordi av tekniske grunner som vi har diskutert tidligere. Men det lov å skrive egne notater og egne ting i kompendiet, og særlig alle de ekstra tingene og oversiktsformlene og egenproduserte og hjemmesnekret huskeregler kan være fornuftig å skrive rett inn i formelsamlingen. Ellers så har jeg bare lyst til å oppfordre dere igjen til å bruke Facebook så mye som mulig, for hvis dere ser her, så ser du at jeg kan hjelpe dere i veldig stor grad på Facebook ved å lage, hvis dere bare tar bilder av ting, så kan jeg lage sånne gule lapper og kommentere dette her. Det er en veldig sunn øvelse. Så bruk Facebook i stor grad, for der kan jeg hjelpe dere, både sent og tidlig, i hvert fall sent, kanskje ikke så veldig tidlig på morgenen, men sent på kvelden, i hvert fall, og ettermiddagen, så er jeg ganske operativ. Bruk Facebook-gruppa vår. Greit. Da går vi til dagens tema, som er binomialfordelingen. Side 192 i kompendiet. Kan alle slå opp der? Side 192 i kompendiet. Og på side 192 så ser vi fordelingen. Er vi med? Og på side 192 så ser vi den binomiske fordelingen. Og det som hele kapittel 7 dreier seg om nå, det er egentlig vekt. Det er vekt, det her dreier seg om hele kapittel 7. Og det vi kanskje husker fra innledningen er at det er to måter å få en sannsynlighetsfordeling på. Er noen som husker det? Hvis du går på første siden på kapittel 7, så lager vi en oversikt. Så hvis du går på første sida på side, jeg vet ikke hva det er, 100 og etter andre, på kapittel 7, så lager vi en oversikt. Først 1, 2, 3, og det er 3 A og 3 B og så videre, var det ikke det? Det er to måter å få tak i vekta på, to hovedmåter i hvert fall i dette kurset her, å få tak i vekta, altså sannsynlighetsfordelingen på. Hvilke to måter er det? Ja. Ja, det er observasjoner og begivenheter. Det er to andre, det er de to statistiske størrelsene vi har sett på tidligere, ja. Det er riktig. Det er helt rett. Men det jeg spør om nå, det er faktisk noe annet. Det jeg spør om, hvilke to måter er det å få vekta på, å finne vekta på? Men det er helt riktig som du sier, at det er to statistiske størrelser som vi så på i kapittel 1, antall observasjoner og begivenheter A og B og så videre, altså mengdelære. Det er helt rett. Men hvis vi holder det litt unna nå for tida, og så spør vi heller et annet spørsmål, nemlig hvilke to måter er det mulig å få en vekt på? Altså en sannsynlighetsfordeling på. Så det er to hovedmåter å finne en sannsynlighetsfordeling på, i vårt kurs i hvert fall. Hvilke? Det er gjennom tabellen for erfaring, eller P lik stort x, lik x, lik med matematisk uttrykk. Ja, det er riktig. Og det hun sa var følgende. Det er to måter å finne en vekt på. Det ene er rett og slett ved erfaring. At vi ser at erfaring fra tidligere, det kan være for eksempel en revisor som driver revisjon, sier at det og det firmaet har erfaringsmessig så mange feil i bilagene sine. Og da har vi en tabell der vi kan anslå, eller de som går på sportsmanagement, vi vet at Tufte IL, de skårer så og så mange mål erfaringsmessig. Det er så stor sannsynlighet for at Tufte IL skårer 3 mål i løpet av en kamp. Så da har vi bare en tabell ofte, akkurat sånn som du sier, men det er altså basert på erfaring. Og da er det bare tall. Det er den ene metoden. Og den andre metoden å finne vekta på,
helt rett som du sier, matematiske formler. Og det er det 3b, var ikke det? Og det er 3b hele kapittel 7 dreier seg om. Det som de tidligere kapitlene har dreid seg om, da, det er for så vidt begge deler, men det vi nå skal konsentrere oss om, det er å finne situasjoner som kan beskrives ved hjelp av matematiske formler. Altså at vekta er gitt av matematiske formler. Og her er den første ut. Den heter binomisk sannsynlighetsfordeling. Og la oss se bare en liten ting. Jeg skriver vekt her. Så hvis dere vil, så kan dere skrive en pil ned på den på side 192. Og for det der er vekta. Og hvis vi for eksempel skal finne en forventning, husker vi, så var det e av noe er lik summe noe ganger vekt. Og det der er det som er p av x lik x. Altså store x som er stokastiske variabelen, og lille x som er verdien, en mulig verdi til den stokastiske variabelen. Og det er det som er vekta. Og en vekt, den har, uansett, så har den flere generelle egenskaper uansett. Nemlig at summen av alle mulige verdier av vekta skal være summes opp til 1, ja, riktig. En vekt er alltid sånn i statistikksammenheng. Altså en sannsynlighetsfordeling er alltid sånn, hvis ikke så er det noe galt. Det finnes ikke ett unntak i hele verden. Så har jeg lyst til at vi skal skrive opp hvilken situasjon er den binomisk situasjonen beskriv. Og det har jeg lyst til at vi skal skrive opp en gang til. Og det har jeg faktisk skrevet på en eksamensoppgave en gang. Binomisk forsøksserie serie, og da kan vi gå på side 188 i kompendiet. Side 188. Og det er fire punkt. Jeg kunne egentlig kalt det for tre, da. Men siden vi begynner å snakke om fire punkt hele tiden, så la oss holde oss til fire, slik at vi er konsistent. Selv om vi egentlig er siste punktet om at vi gjennomfører et bestemt antall forsøk, egentlig er integrert i toeren, så la oss bare holde oss til at vi snakker om fire betingelser. Betingelse 1. To mulige utfall. Altså, enten så er det ja eller nei. Enten så er det suksess eller failure. Enten så er det mål eller ikke mål. Eller så er det logistikksammenheng. Enten så kommer det en bil og krysser, kjører forbi et veikryss, eller så gjør det ikke. Hvis du skal estimere og prognostisere, for eksempel, hvor stor trafikk vil det være om 10 år, eller 5 år, på hovedveien, hvor stor dimensjoner og hvor mange kjørefelt skal vi ha, for at trafikken, eller veien, skal greie å ta unna trafikken de neste 15 årene. Så det er to mulige utfall, enten så kommer en bil kjørende forbi, eller så gjør det ikke. Suksess eller ikke suksess. Og vi har samme sannsynlighet for alle n forsøk. Og det der, ordet samme sannsynlighet, der har jeg lyst til at jeg skal ringe ei bjelle med dere. For det jeg lurer på, det er, hvis vi ser på den her, jeg vet ikke om dere har gjort den der tufte IL-oppgaven i øving 4, men hvis dere ikke har gjort det, så skal vi se på den i øvingstimen etterpå. Men en av de oppgavene der var følgende. Nemlig at vi skulle finne sannsynligheten for at summen av antall mål som skåres i kamp nummer 15 og kamp nummer 19 er nøyaktig lik 4. Altså at de skårer 4 mål over 2 kamper. Det var ene oppgaven. Sannsynligheten for å skåre 2 mål over 2 kamper. Da måtte vi, da, for å løse en oppgave der, så introduserte vi, selv om det her dreier seg egentlig om stokastiske variabler, for det her dreier seg egentlig om stokastiske variabler, husker vi, fordi at x-en var definert,
som antall mål de skårer i løpet av en kamp. Får du greit? X er antall mål du skårer i løpet av en kamp. Men så spør vi her, hva er sannsynligheten for at vi over to kamper skårer fire mål? Og da introduserer vi en begivenhet og begynner å bruke addisjonssetninger og A og B og så videre, og multiplikasjonssetninger, selv om vi egentlig regner som stokastiske variabler. Ser dere at vi tilsynelatende begynner å blande ting? Men det går an, for det er lov å definere seg en begivenhet. En begivenhet kan være at det vi kalte oss da, for eksempel her nå, at vi kalte oss en begivenhet, så vi kalte AM, er lik antall mål i kamp. Nei, det her er M, antall mål i en gitt kamp. Så begivenheten AM er at det, A3 for eksempel, er at det skåres tre mål i en kamp. Og begivenheten A2 er begivenheten at det skåres to mål i en kamp, og så videre. Og da måtte vi, selv om vi egentlig snakket om, og så har vi her, X er lik antall mål for en kamp. Så det her, en stokkvar, en stokastisk variabel, og det her er begivenhet. Så på tross av at den oppgaven her, at vi introduserte her en stokastisk variabel, antall mål som skåres i en kamp, så introduserte vi også i den oppgave G, så introduserte vi også for eksempel AM, som er begivenheten at det skåres M antall mål i en gitt kamp. Så du ser at vi har tilsynelatende begynt å mikse ting, for det her er jo stokastiske variabler, at det her er begivenhet, og det er to forskjellige ting. Det er to forskjellige stokastiske størrelser, det er ingen tvil om det. Men vi ser at på tross av at vi innledningsvis og i oppgaver introduserte en stokastisk variabel, så ser vi at det er hensiktsmessig allikevel å introdusere begivenheter. Og så brukte vi å løse det oppgave G der nå. Den tror jeg kan nå avsløre litt det da. At det er flere måter å score fire mål på over to kamper. Vi kan score fire mål den første kampen og null den andre. Og null den første kampen og fire mål i neste. Eller tre mål i den første kampen og ett mål i neste kamp. Og da snakker vi om begivenheter. Og da snakker vi om og eller og så videre, i dette tilfellet og. Og da gjelder alt det vi har snakket om, addisjonssetninger, multiplikasjonssetninger, og så videre. Så, på tross av at vi, som sagt, brukte stokastiske variabler, og hele oppgaven så ut til å bare dreie seg om det, så ser vi at når vi kom hit i oppgave G, så var det hensiktsmessig å introdusere begivenheter. Så, hvorfor, det har jeg forrige oppgave, hvorfor kan vi ikke bruke urnemodellen her? Hvorfor kan vi ikke bruke urnemodellen? Jo, fordi at hvis vi har sannsynligheten for å score null mål i en kamp, det var jo oppgitt, det er jo tabellen, ikke sant? For det er jo samme som å score null mål, altså 10%. Sannsynligheten for å score ett mål var 25%. Og så videre. Så når vi skal spørre da, sannsynligheten, hvis vi har her er urne, så har vi her, så spør vi sannsynligheten.
så lager vi her en kule som vi kaller bare 4-0. Det betyr at vi skårer 4 mål i neste. Og så lager vi en kule som heter 0-4. Og en kule her som heter 3-1. Og en kule her som heter 1-3. Og en kule her som heter 2-2. Det skal være 5. Hva er det siste? Det er 5, ja. Det er 5. Men da spørsmålet, er disse kulene der like stor eller like tung? Er det samme sannsynligheten for å trekke den kula som den kula? Nei, det er det ikke, nei. Så hvis jeg skal prøve å visualisere det her, da, så er en kule stor, og en annen kule ganske lite. Slik at kulene er ikke like stor. Det er ikke like stor sannsynlighet for å trekke den ene kontra den andre. Og da gjelder ikke urnemodellen. Fordi at sannsynligheten for 4-0 er ikke den samme som sannsynligheten for for eksempel 1-3. Som ikke er det samme som sannsynligheten for 2-2. Og så videre. Så kulene er ikke like. Og siden kulene ikke er like, så er det ikke en rendyrka tellesituasjon, og vi kan bare glemme urnemodellen. Men siden det står her samme sannsynlighet, ja, men da gjelder urnemodellen, for da har vi jo like kuler. Så her kan vi snakke urnemodellen. Og det var nettopp der den faktoren der kommer fra. For hvis vi så på hvordan vi utledet den her, her står i kompendiet da, og det gikk vi gjennom sist gang. Så går han opp på side 191 alle sammen. Slå opp på side 191. Side 191, at vi tok et eksempel da, med 3 suksesser med totalt 5 forsøk. Og da ser vi at det var 10 måter å få det på. Og det kan skrives som antall måter ganger sannsynligheten for en gitt sekvens. Og sannsynligheten for å få 3 suksesser, og da selvfølgelig 2 failure, er dette her, den blå. Men siden det er 10 måter å få det på. Altså vi kan få det på suksess, suksess, fiasko, fiasko, suksess, suksess, fiasko, suksess, fiasko, og så videre og så videre. Det er 10 sånne måter. Men siden det er samme sannsynlighet for hvert enkelt forsøk, altså at kulene faktisk er like tung eller like stor, da er dette her en rendyrka tellesituasjon, og vi kan bruke urnemodellen. Og dette er den binomiske koeffisienten som teller hvor mange kombinasjoner vi har, eller mange muligheter vi har. Så det vi kan skrive den her på den måten som, så det kan dere skrive på side 190, kan dere skrive her altså, faktisk på side 192, så kan vi skrive at det her er det er lik antall måter gange sannsynlighet for gitt sekvens. Det er en sånn halvmatematisk måte å skrive denne på. Og hvis vi ser her, så er dette her antall måter i det eksempelet vi så på, så var det bare 10. Det var 10 måter å få 3 suksesser og 2 failure på. Og det her er altså den andre. Det er sannsynligheten for å få en gitt sekvens på. Antall måter ganger sannsynlighet for gitt sekvens.
Antall måter ganger gitt sekvens. Ganger sannsynligheten for å få en gitt sekvens. Men nå skal vi bare gjøre en liten ting. Dette her er det jeg har lyst til at dere skal få med dere, for det sier dere om forståelse. La oss stirre den her litt i senk. Det som står her er selvfølgelig gange. Og P, det er jo suksessannsynligheten for å finne suksess, altså score et mål eller whatever. Og X er antall suksess. Så P er suksessannsynligheten at vi scorer mål, for eksempel. Og hvis vi scorer det x antall mål, så er det p ganger p ganger p x antall ganger. Ganger sannsynligheten for at de resterende feiler, altså ikke gir mål. Skudd på mål, for eksempel. Og det er ganging mellom disse her. Og det er ikke noe sånn betinget sannsynlighet engang, det er bare flat ganging. Hva lukter dere da, når vi bare ganger sannsynligheter? Uten å tenke på betinget sannsynlighet og sånn, det er bare ganging av den ene gangen enn den andre. Så når vi har og sannsynligheter, og ganger den ene gangen enn den andre, da tenker vi på uavhengighet. Så det er faktisk det tredje kravet her. Uavhengig. Uavhengige forsøk. Så bare ved å stirre den saken her i senk, så er det bare ganging av sannsynligheter. Ja, det lukter litt uavhengighet, og det er faktisk en av betingelsene for at vi skal ha en binomisk, en av de fire betingelsene for at vi skal ha en binomisk forsøksserie. Så har vi de betingelsene her oppfylt, og den fjerde, det var det som egentlig ligger integrert her, men n antall forsøk. Altså at vi gjør et bestemt antall forsøk som vi har bestemt oss for. Så har vi disse fire kriteriene her oppfylt, da greier vi å utlede, eller begrunne, ikke utlede, men begrunne og motivere denne sannsynlighetsfordelingen. La meg gjenta meg selv en gang til. Siden vi har denne antakelsen, at det er samme sannsynlighet for de to utfallene, så har vi bare to typer kuler i urna. Og de kulene er faktisk like tunge eller like store, har samme vekt. Ja, men det gjelder urnemodellen. De er like store kulene våre, og er de like store, så kan vi bruke urnemodellen, og det er bare ren telling. Så antall måter vi kan få en gitt sekvens på da, er bare binomialkoeffisienten, og det lukter jo, det er jo derfor det heter binomisk fordeling. Og så må vi bare finne sannsynligheten for en gitt sekvens. Jo, men vi har jo også, i en binomisk forsøksserie, så har vi også at alle forsøkene er bare uavhengige. Ja, men da er det bare å gange forsøkene for en gitt sekvens, og det foregår her. Om dere vil, så kan dere skrive def her, for dette er bare en definisjon. Selv om vi på en måte kan begrunne dette her og motivere dette, så er det ikke et bevis bak dette her, men det er en begrunnelse for at det er akkurat sånn som det er. Men det er en definisjon. Hvis vi plotter en sånn binomisk sannsynlighetsfordeling, så ser den sånn ut. Og det er en ting som slår meg, bare ved å stirre på dette der. Og det er det første, det er... Og det er at, er det der kontinuerlig eller diskret? Det kan vi se bare ved å stirre på denne figuren der. Den binomiske sannsynlighetsfordelingen, altså den binomiske vektingen. Er den vektingen en kontinuerlig sannsynlighetsfordeling, eller er det en diskret sannsynlighetsfordeling? Hva er forskjellen forresten? Diskret, kontinuerlig, hva er forskjellen?
Ja, diskret er hakket og tellbar, ble det sagt i salen, og det er helt rett. Det var diskret, og kontinuerlig er... Er det noen som vet det? Kontinuerlig er... Bare helt glatt, da. Det er bare helt glatt. Så vi ser det her at det er bare sånne søyler som stikker opp, og da er det her hakkete. Og vi ser også at det er to parametre, det er derfor vi skriver det sånn NP. Så hvis det bare er to parametre vi trenger for å... Og det er antall forsøk, og det er suksesssannsynligheten. For failure-sannsynligheten, det er selvfølgelig 1 minus P. Og her ligger egentlig hvilke setninger vi bruker her, behind the scenes. Komplementsetninger, ja. Den ligger der. Så det ligger allerede innebygget her nå. Så det er egentlig bare to ting vi trenger, det er N og P. Og selvfølgelig antall den x-en vi ønsker å finne, da. For eksempel at vi ønsker å finne sannsynligheten for at Tufte skårer x antall mål. Når de har 10 skudd forsøk. 10 skudd på mål i løpet av en kamp, for eksempel. Så det ser sånn ut. Og da har jeg lyst til at dere skal bruke stirremetoden på den her. Oi, sånn. Og da spør jeg, hva er forventningsverdien sånn cirka? Hva er forventningsverdien sånn cirka til den grønne? Er dere som ser det? Hvis du bare bruker stirremetoden, den grønne der nå. Den der. Er dere som ser sånn cirka hva forventningsverdien er til den der? Det er 25, ja. Det er helt rett. Og det ser du at det er liksom midt mellom 30 og 20 og 30. Og bare en liten ting her, det var litt spennende å se. Den grønne er jo n lik 50. Ikke sikkert dere ser dette, for det er såpass lite. Men den grønne, det er jo n lik 50. Og p lik 5. Og hvis du tar 50 ganger 0,5, hva får du da? 25, ja. Og det her. La oss prøve NT for sånne tilfelligheter dette her. Den røde. Hva er forventningsverdien til den røde? 10, ja. Det er helt rett. Hva er 20 ganger 1,5? 10. La oss ta en siste. Hva er forventningsverdien til en blå, sånn cirka? 2, 3. 2,5 kanskje? Ja, 2,5. Ta 5 ganger 0,5, hva det blir? Det der er ikke tilfelligheter. Det skal vi ganske snart utlede. Og forklare hvorfor det er sånn. Men før det så har jeg lyst til å ta et lite eksempel for dere. Og det er det som står på side 197. Kan vi slå opp der alle sammen? 197. Og det er som revisjon. Vi gjør et tilfeldig utvalg av 150 bilag fra en revisjon. Dette tilfeldige utlaget på 150 er slik at sannsynligheten for at en gitt feil er 2%. Ok, da tar vi det eksempelet. Her, eksempel. Side 197. Og det jeg skriver opp da, vi har n lik 150. Bilag. Og så har vi P er lik 0,02. Og det er på en måte vår suksesssannsynlighet. Altså, suksess å finne en feil, det er bare en merkelapp selvfølgelig. Men suksess her, det er at vi faktisk finner en feil blant alle de 150 bilagene vi har i revisjon. Ok. Så vil jeg også skrive opp hva x-en er. Det er antall bilag med feil, og så skriver jeg her av de 150. Og det her er det jeg ville skrive opp hvis vi skulle ha løst oppgaven her, og ingenting mer. Det her synes jeg er passende å skrive opp, for dette her er akkurat essensen av det vi trenger, og alt det andre pratiske til å si det trenger vi ikke for å løse oppgaven. Vi trengte jo å reprodusere oppgaveteksten, men det her er greit å ha, for den skjønner vi at vi trenger. Den her er greit å ha,
For den skjønner vi at vi trenger. Og uansett oppgave, så er det alltid bra å ha kontroll på hva x-en er. For vet vi hva x-en er, så greier vi også automatisk å svare på tolk e av x, tolk var av x, tolk p av x. For da står egentlig svaret her. A. Hva er sannsynligheten i oppgave A? Hva er sannsynligheten for at ingen av de 150 bilagene har noe feil? Jo, men det vi da skal gjøre, det som oppgaven består i her, skal finne p av x lik 0. Og det er det som er på en måte problem 1 i oppgaven, at her står det bare tekst, her står det bare mye prat, for så vidt. Og hvis det hadde vært litt ekstra brutal, så har jeg tatt vekk den setningen der, og bare stoppet med spørsmålstegnet her nå. For da har dere selv måtte ha funnet ut at den teksten som står der, det betyr i statistiske eller matematiske sammenhenger p av x lik 0. Så kanskje i øvingsoppgave, da jeg skal være litt mer, gjøre, heve litt vanskelighetsgraden, så stryker jeg ut det her, og dere får bare teksten, og så må dere selv konvertere fra norsk til en statistisk størrelse. Så det her betyr at dersom vi har, og her går det fint, for her er kulen like stor, 150 her, og vi har her at p lik, da ble det litt lite, 0,02. Det er sannsynligheten for suksess da, altså for å finne en feil. Og da er sannsynligheten at ingen av disse 150 bilagene inneholder noe feil. Det er det vi skal finne. Og så er sannsynligheten for at ingen av de 150 har noe feil. Det er antall bilag med feil av de 150. Men da vet vi at da ser vi på betrakter situasjon, og så skriver vi 1. Hvor mange mulige utfall er det her? Hvis du trekker et bilag, så enten så er det feil, eller så er det ikke feil. Vi teller ikke antall feil. Vi tar bare et bilag opp fra urna, og så ser vi, er det feil heller eller ikke? Stor eller liten, det bryr vi oss ikke om. Det er bare, er det feilfritt eller ikke? Hvor mange mulige utfall har vi? 2. Hva var betingelse nummer 2? Skal jeg se om jeg husker det i hodet? Ja, det er samme suksessansynlighet for alle 150 bilagene, nemlig 2%. P er lik 0,02 for alle bilag. Altså samme sannsynlighet. Altså samme vekt. De er like kulene, de er like stor. Bra. 3. Vi har uavhengig bilag. Det burde kanskje vært stått litt mer presist i oppgaveteksten her, at vi har 150 uavhengige bilag. Det betyr at om vi finner sannsynligheten, altså sannsynligheten for at det er feil i ett bilag vil ikke påvirke sannsynligheten for et annet bilag. Altså det er ikke noe kobling mellom kulene om du vil. Altså sånn som det her er kulene. Altså det er ikke noe kobling mellom kulene, så må de henge litt sammen at hvis det er feil i den ene, så er det feil i den andre og så videre. For da blir det helt umulig, og da blir det ekstremt vanskelig. Og fjerde, vi har et bestemt antall forsøk, og er det her 150. Da
I den oppgaven her så var det liksom lå så i kortet at det var binomisk. Men hvis vi virkelig skal ha det her mer relevant sammenheng, for eksempel på eksamen, så vil et typisk A-spørsmål før vi starter, det kan være hvilken situasjon beskriver det her med 150 bilag? Er det en, hvilken type forsøksserie er det vi snakker om da? Hypergeometrisk? Eller er det binomisk? Eller er det normalfordeling? Eller er det Poisson-forsøk? Det har vi ikke kommet til enda, men det er det som er oppgave A som regel, å avgjøre om det er det ene eller det andre. Jo, men her ser vi at her er det dette som er situasjonen, og da er det binomisk. Da kan vi regne ut. Ja, men da satt vi inn da, formelen. Vi bare skriver opp formelen først. Ganger P i XD, P, og så var det failure, det var 1 minus P, for her var komplementsetningen husker jeg. Og så var det N minus X. Jeg husker det i hodet, for jeg skjønner litt formelen. Jeg tenker egentlig ikke slå opp da, for jeg har det i hodet. For jeg skjønner formelen. Ok, og nå kan jeg sette inn tall. N, det var 150. Det var oppgitt i oppgaveteksten. Og vi skulle ha 0 av den. Og suksessansynligheten var 2%. Og vi skulle ha x-en lik 0. Og så blir det 1 minus 0,02. Og det skal opphøyes i 150 minus 0. Og det her er kalkisarbeid. Og når vi gjør det, så får vi 0,0483. Altså, det er under 5%. Så hvis vi skal, hvis det er noen revisorer her, opp med noen revisorer her. Ja, bra. Det er en liten gjeng av dere. Kult. Så hvis dere skal revidere et firma, og så skal ha de 150 bilag i en viss periode, og så vet dere fra at dere har revidert dem nå i de 4-5 siste årene, at det grovt sett ligger på 2% sannsynlighet for at et tilfeldig valgt bilag har en feil. Og da kan du forutsi før du begynner å gå gjennom de 150, hvis du har tenkt å gå gjennom alle 150, og si deg at sannsynligheten for at alle de 150 er feilfri, det er bare 5%. Så sannsynligheten for at alle de 150 er feilfri, er faktisk under 5%. Så ganske liten sannsynlighet. Det er helt sikkert noe feil der. Og på denne måten så kan du vurdere, skal jeg gidde å gå gjennom alle sammen, eller skal jeg bare gå gjennom en del av dem? Det er en sånn vurdering som kanskje revisorer tar. Skjønner vi i hvert fall at når det er bare 5% sannsynlighet for at det her er 150 feilfrie bilag, okay, da bare gjør vi det hard work, for vi vet at det er mye feil her nede. Greit. Så vil jeg gå på side 200 blank. Alle slår på side 200 blank. 200. Og på side 200 så har jeg satt noen kommentarer på når binomisk kan brukes. Og her et eksempel på det. Altså binomiske forsøk benyttes omtrent i alle sammenhenger der vi teller opp, som det står her, tell opp antall suksesser. Og det kan også, som sagt, brukes i logistikksammenheng. Og la oss bare se på et par situasjoner. Jeg har faktisk flere et par. Men det er antall suksesser når det er uavhengig forsøk. Det kan være en spørreundersøkelse som har bare med ja og nei å gjøre. Eller der det har to alternativ bare. Det kan være antall feil i revisjoner vi nettopp sett nå. Eller for eksempel at dere som er logistikere, kanskje produksjonslogistikere, så har du, la oss si, et samlebåndsproduksjon, Oskar Skylte for eksempel, de produserer brus.
Og hva er sannsynligheten for at det er en feil ved brusen, enten at korka er skrudd feil på, eller at klistermerket er skjevt på eller noe sånt, og da bytter de ut brusen, for sånn selger de ikke. Et sånt vareparti, for da er det enten så er det i orden, eller så er det ikke. Antall oppmøtte studenter til forelesning, enten så er dere her, eller er dere her ikke. Det er en ja-nei, eller en to-utfallssituasjon. Og hva er sannsynligheten for at en student kommer? Jeg håper jeg ligger på noe som er nærmere 1 da, enn 0. Og nå kan jeg regne på det her, og la oss si at det er uavhengig da. Det er at nei, hvis ikke du vil, så gidder ikke jeg heller. Altså, la oss slå bort det fra sånne effekter. For da blir ting vanskelig, altså, hvis du ikke har uavhengighet. Men la oss si at det er helt uavhengig, da. Så kan jeg finne ut, da, la oss si at det er 80% sannsynlighet for at en student møter opp. Ja, da kan jeg finne ut hva forventet antall studenter her er. Vite at jeg vet hvor mange det er som meldt opp i faget. Og at jeg vet at det er 80% sannsynlighet for at en gitt tilfeldig valgt student møter opp. Og så antar vi igjen at det er uavhengig. At en student møter opp helt uavhengig om den andre studenten møter opp eller ikke. Det kan være antall mål som skåres i en fotballkamp, for dere som går på sportsmanagement, og dere som går på logistikk, så kan det være for det antall tungtransport-trailere som går gjennom en viss veistrekning, for eksempel om det går gjennom Storgata i Molde, så de vil jo ha tungtrafikken bort fra Storgata nå, slik at sånne kjempestore 50-tonnere kommer gjennom Storgata. Så kan vi finne ut hvor mange sånne stortrailere går gjennom Storgata i løpet av en 5-minuttersperiode, 10-minuttersperiode. For da er sannsynligheten i løpet av den perioden vi ser på, for eksempel 10 minutter. Enten så kommer det en trailer i løpet av 10 minutter, eller så gjør det ikke. To mulige utfall. Hva er suksesssannsynligheten? La oss si at vi kan estimere det og finne det basert på litt erfaring og sånne ting. Kan vi estimere den? Og så antar vi at om det kommer en trailer, så er neste trailer helt uavhengig av den foregående. Og da kan vi begynne å regne på ting. Hvor stor er spredningen, variansen? Hvor stor er forventningsverdien? Og vi ser allerede hva forventningsverdien var. Er dere som husker det? E av x, eller n ganger p. Det så vi. Og vi skal bevise det i neste time. Da skal vi se på dette. Da tar vi pause.